Vi har med en notat noen instrumenter. Ja. Yes. Her en gitar. Her en gitar. Vi har lyst til å lage ønskekonsert. Hvem vil ha gitaren? Nei, det kan... Love it. Han mørke kan få han. Ja. Yes. Da blir det blokkfløyte på deg. Ja, du har. Tusen takk. Ok, vi tenkte at hvis vi kan ha ønskekonsert av låter som enda ikke er laget. Så okay. Vi finner på en titel, dere lager låta sånn på direkten. Det kommer jo til å bli veldig bra. Yes! Er det greit? Føler jeg for meg. Ja. Jeg tror det er en del hitlåter som er laget sånn, faktisk. Mm. Ok. Okay. Ja. Jeg ønsker meg da å høre sangen. En draug har så stor en båt. Ok. En draug har så stor. En draug, et liv og en sjø. En draug, et hav og en tung bør. En draug veks mot himmelen. Og draugen har en båt. Han er stor. Han er stor. Draugen han har båt som han har gitt sin mor. Ja. Har du et ønske her da? Jeg har også en titel. Det er klare. Ja. Så nå kan dere jo velge ny sjanger eventuelt. Ja. Jeg vil gjerne høre låta Når mora mi. Oi. Når mora mi. Jeg vet ikke at jeg er bratt på allerede her. Ja. Når mora mi vasker opp, er hun ei blid lita jente. Det tenker vi ikke på landet litt. Dette kan vi ikke sende, Merke. Jo, nei, ja, okay. Hva var det du sa? Når mora mi vasker opp, er hun jeg blir litt av jente. Ja, okay. Ja. Når mora mi vasker opp, er hun jeg blir litt av jente. Og far min står og ser, kan nesten ikke vente. Mora mi er så fin. Og når hun vasker opp, er hun ei blid lita jente. Ja, det er veldig morsomt. Premiere på showet deres, altså i Bergen 25. januar. Tusen takk for at dere kom. Takk for at dere kom. Bård og